sett at du forsvant fra en dag til en annen og ikke etterlot deg noen spor. Da ville Norge ha stått på hodet for å finne deg, med letemannskap i skogen, menn og kvinner i røde korsjakker som brøler ut navnet ditt i mørket. Det er i hvert fall som vi liker å tro at det er. Hvert år forsvinner mellom 15 til 30 personer i Norge, men ikke alle får en leteaksjon. Jeg heter Martin Olvik og skal fortelle deg historien om en pappa, en kjæreste, en bror, og hva som skjedde når ingen egentlig leter.